Vi har på gang et celebert besøk, men før det så starter vi på det siste punktet på programmet i dag, og det skulle egentlig vært en samtale mellom Jorunn Sem Fure. Hun måtte dessverre ut i et annet ærend. Så vi har fått Anne Spånem, kommunikasjonssjef i Skien kommune, og en som mange kjenner her i fjorden, til å ha en samtale med Kristen Knudsen, oldebarn av Gunnar Knudsen, også en kjent person her i fjorden. Så hjertelig velkommen, Anne og Kristen, opp på scenen her, og så tar vi et avbrudd når kulturministeren ankommer. Det gjør ingenting at bildet av tante Gudrun er bak meg, det skal jeg leve med. Dette må jo være en av de mer fargerike fremstillingene av slekt jeg har hørt. Ja. Her er familieboka som Hans snakket om. Det er, hvis det er noen som lurer på noe om slekta Knudsen, så står alt sammen her. Jeg hadde en runde med Jorunn om arverett etter Kristen Knudsen. Og i denne boka står det to forskjellige versjoner av arveretten, avhengig av hvem som fortalte den, Gunnar eller Jørgen. Dette er den beste boka som er skrevet om Gunnar Knudsen, og den har han skrevet selv. Det er dagboka hans. Og jeg bruker denne her mest som kilde for det jeg kommer til å si nå, pluss samtaler som jeg hadde med bestefaren min, som het Kit, som døde da han var 102,5 år. Og jeg var 31 år da han døde, og mellom 25 og 31 år så hadde jeg ganske mange gode samtaler med han. Og han var soleklar i huet til siste øyeblikk. En måned etter at han fylte 102, så slutta han å løse VGs lørdagskryssord. Det er litt av en gjeng. Du, hvordan er det å sitte her med alle de folka som snakker om oldefaren din? Hvordan er det? Hva tenker du? Altså, jeg må jo si at jeg fikk litt frysninger av Jorunn sitt foredrag om tidsalderen. For det var jo akkurat som farfar fortalte meg. Om en far som var fraværende, og en mor som var alltid til stede. Og jeg foregriper noe jeg skulle si, men da farfaren min var 95 år, så fant jeg karakterboka hans i hylla på Borgestad. Og den åpna jeg, og jeg så at karakterboka var underskrevet av mora eller kontorsjefen på kontoret. Aldri faren. Han turte ikke, da? Han var redd for å få juling. Men vet du hva jeg tenker på? Har du sett den reklamen på TV for Ridderost? Det som heter hard utenpå, myk inni. Er det litt sånn man kan beskrive Gunnar Knudsen? Jeg har én myk historie om Gunnar Knudsen. Bestefaren min kom hjem fra England i 1906. Og på Borgestad gård så var det en hane som gol så jævlig. Så bestefaren min på frokosten gikk til sin far og sa, kan jeg få lov til å kverke hana? Og da sa Gunnar nei. Så sto han opp klokka fem om morgenen neste dag og satt og observerte hanen som våkna. Og så han at hanen sov sånn. Og så når han våkna, så tok han opp med huet, og så goren, og brokte som bare det. Da tok bestefar og løfta gavern opp en halvmeter, så neste gang når hanen gor, så smalt han huet i taket, og da slutta han med å gale. Og da fikk han ros av bestefaren sin. Men du, hør her. Bastant, sta, envis, kort lunte, dårlig oratorisk talent, manglende bruk av bilder og holder taler, løs kanon på dekk. Er det en historie som har vandret i slekta di bestandig om denne store forfaren? Jeg synes det er litt overdrevet.
han hadde mange sterke sider, og han visste utmerket godt om sine svake sider, og det gikk på sosiale forhold. Så det var jo forklaringen for at kona hans de første årene var sammen, spesielt i Stockholm. Hun likte seg i Stockholm, men hun likte seg ikke i Kristiania. Og da han ble landbruksminister, så ble tante Lulli, altså hans eldste datter, sendt til Oslo som en, for å være sekretær, guvernante, kall det hva du vil, da han ble landbruksminister i 1902. Og tante Lulli var jo et sosialt mesterverk, og det var jo hun som satt mellom Birkeland og Sam Eide da de to ble koblet, og på hver eneste... Det var en stor kjærlighet mellom de to. Å ja. Tante Lulli er noe av de mest fantastiske mennesker jeg har truffet noen gang. Ja. Men hun... Nå snakker du om tante Lulli, og nå må du forklare. Tante Lulli er Gunnar Knudsens eldste datter. Datter, ja. Og min bestefar, som jeg all kunnskap til, det var han som Hans kalte Kit. Ja, okay. Han hadde til og med et bilde her på slutten av min bestefar. Mm. Men tilbake til Gunnar Knudsen, da. Han møtte jo Sofie og kom til Borgestad etter hvert. Og det var også den store kjærligheten. Det var nesten en forlovelse lenger enn Sonja og Harald. Ja, det var ett år. Han måtte vente ett år lenger enn Harald og Sonja. Og første møte mellom de, det var da den eneste skikkelig odelsjenta i Grenland, Sofie, 16 år gammel, tar imot denne nyutdannede, sagnomsust sivilingeniøren på Borgestad gård, for han kommer på Borgestad gård og skulle kjøpe mastetømmer. Mastetømmer var det viktigste tømmeret du kjøpte til en seilskute, og det var bare de riktig rike som hadde råd til å la trærne gro så lenge at de kunne bli til mastetømmer. Og om det var kjærlighet på første, eller andre, eller tredje, eller fjerde blikk, det vet jeg ikke, men den dagen de to møttes på Borgestad gård, så var det something in the air. Og ifølge bestefaren min, så hadde Gunnar mange tilbud om ekteskap, og det var plent njett. Han skulle ha Sofie, og Sofie hadde det samme tilbud også, som odelsjenta til en av de største gårdene. Hun var attraktiv. Hun var attraktiv, og bestefaren min sa det. Hun var en forutsetning for Gunnar Knudsens suksess. Med Sofie så fikk en makt, posisjon og kjærlighet, og hun fikk penger. Men kan du prøve å beskrive for meg hvordan så Borgestad ut da? Det var en litt nedslitt gård, og farfar fleipa med og sa at han var beste svigerfar i verden. Han var så høflig at han døde ett år etter at de hadde gifta seg. Og da fikk de, før i dag, de flytta, bodde på Lilleåsveien i Porsgrunn, og da fikk de tid til å bygge om Borgestad gård før de flytta inn. Og Erik sa til meg i går at tante Lulli ble født 9 måneder og 9 dager etter at de gifta seg. Mm. Så det var veksten en gang. Fra første sekund. Ja. Ja. Men Borgestad var jo ikke bare en gård, det var jo også et samfunn. Ja. Og hun var den perfekte administrerende direktør for samfunnet Borgestad gård. Det var hun som administrerte alt. Det var hun som skapte, ifølge farfaren min, det var hun som skapte lys og varme. Det var hun som løste alle små og store konflikter. Og bestefaren min var ikke så god på skolen. Han var en litt vilt rabagast. Og som 18-åring, så etter moras inngrepen, så ble han sendt til Liverpool. Og hva skulle han i Liverpool gjøre? Jo, det var en drøm. Faren hadde en drøm å transportere kull fra England til Amerika.
Så han ble plassert hos en megler i Liverpool, den største kullmegleren i Liverpool. Og bestefaren min fant ut at engelsk kull var dårlig. Så dro han til Amerika med farens penger. Og så fant han ut at brennverdien på amerikansk kull var mye bedre enn engelsk. Så da stiftet han Borgestad, og så kontraherte han to spesialskip, Kristen Knudsen, oppkalt etter faren sin, og Borgestad, som var spesialskip for transport av kull, og som gikk fra Hampton Road til Liverpool i 10 år med kull før de ble bygd om til tankskip. Så Gunnar Knudsen brukte sine barn i næringsvirksomheten, Lully til å passe på seg selv som politiker, og farfaren min for å drive shipping. Og så sendte han onkel Rolf, altså yngstemann, som første nordmann til Massachusetts Institute of Technology i USA, for å utvikle ildfast produksjon på Borgestad. Og han kom dit i januar 2017, for å begynne på MIT. Det første han gjorde da, det var å sende et telegram hjem til faren sin og ba om å få overført $1,000, så han hadde noe å leve for. Og faren sa, jeg sender over $1,000,000, så kan du leve på rentene. Og forklaringen på han sendte over $1,000,000, det var at da var dollarkursen mot norske, den var 2 kroner. Og da han kom hjem i 1920, så var dollar norske kroner, den var 5. Så da hadde han tjent 3 millioner kroner utenom på sønnens utdannelse. Og onkel Rolf, det var han som bygde opp Borgestad-fabrikker og brakte Borgestad inn i den ildfaste bransjen som vi fortsatt er i dag. Gunnar Knudsen, både en både en stor statsmann, man har også familieoverhodet. Altså, hvis du skal vurdere, hva tror du var hans kongstanke? Bortsett fra at han ikke likte konger, da. Men hva var det som drev han? Han var jo så mangslungen. Ja, og det er så mange rare sider. Men kan jeg få lov til å bruke 1 minutt på konger? Ja, det er helt greit. Ja. Hvorfor likte han ikke konger? Hvorfor likte ikke Gunnar Knudsen konger? Ikke Telemark heller, for Telemark stemte jo mot. Ja, de stemte jo med Gunnar. Ære være Telemark for det. Og jeg er helt sikker på at den norske kongefamilien ikke hadde en verre statsminister enn Gunnar Knudsen. Men hvorfor likte han ikke konger? Jeg fikk et tips fra min bestefar. Det var, se på seilskipene til Gunnar Knudsen. Gå i familieboka og se om det er et rart navn der som ikke passer. Og jeg gikk jo igjennom alle seilskipa, og så fant jeg et navn, Gambetta. Er det noen her i salen som vet hvem Gambetta var? Der kom det en arm opp. Ja, kom igjen, Odd Einar. Korrekt. Fransk politiker. Det var han som stiftet den tredje republikken, og det første embedsgjæringen han gjorde, det var å kaste Napoleon den tredje ut av Frankrike, for han ville ikke ha en keiser til. Frankrike hadde fått nok av keiser. Det var det ene. Det andre, det var den dansk-tyske krigen i 1864, hvor Gunnar Knudsen i sin ungdom mente at den danske kongen var splittet pine gal, som gikk inn i den krigen med prøyserne. Det var akkurat det samme som at Erna Solberg skulle gå til krig mot Russland i dag. Odds var omtrent det samme. Danskene fikk jo så mye juling som det var mulig å få. Så det Gunnar Knudsen da sa, det var tenk at land kan bli styrt av sånne gærninger. Jeg er overbevist om at folkestyret greier å frembringe bedre ledere enn sånne som blir født,
født inn i rollen. Han hadde noen opplevelser med medlemmer av den svenske kongefamilien på 1890-tallet når han var i Stockholm, og som skremte den. Det var blant annet bestefaren min som 14-åring fortalte var med i Stockholm, og så var det på begravelse på en landshøvding, og opp på kista så lå det masse grantrær, også en børse, og så var det en svensk prins som sovna under begravelsen, og så våkna han midt når presten sto med jordpåkastelsen, og så reiste han seg opp og sa han, «Hur faen blir elgen av?» Og liksom at sånne folk skulle styre samfunnet, det reagerte han kraftig på. Herlig. Men jeg må da bare få lov til å si, faktisk, bestefaren min sa også til meg at Oscar den annen, altså unionskongen, var faktisk en ok konge. Og det, at Oscar den annen var en ok konge, det var en av grunnene til at de våget 1905. Man var helt sikker på at Oscar den annen hadde så mye vett i skolten at han ikke ville gå til krig mot Norge. For en av de tingene du sitter igjen med nå er jo en bok om Napoleon. Ja. Det var han fan av. Ja, men med en annen vinkling på Napoleon. Han vokste jo opp midt under den store Napoleonsdyrkingen. Og da farfar sto til konfirmasjon, så fikk han en bok av Gunnar Knudsen, som jeg fikk da jeg sto til konfirmasjon, som het General Marbots erindringer. Vi skjønner jo hvorfor Knudsen-familien har kommet så langt der i verden. Og det var den første boka som kritiserte Napoleon for at han bare omga seg med ja-mennesker. General Marbot slakta Russlandsfelttoget, og under slaget ved Waterloo så var general Marbot den som kom med beskjeden at nå kommer prøyserne. Og da sendte jo Napoleon ut en løgn og sa at det er franske tropper som kommer, og så tappte han slaget ved Waterloo. Så han brukte jo Napoleon, Gunnar Knudsen, som en inspirasjon ifølge farfar til å ta med seg Ihlen og Kasper i regjeringen, for da hadde han folk som kunne være uenige med han i, og som han kunne diskutere med. Og så var han helt sikker på at ut av diskusjonen så kom det en god løsning. Men han var også knallhard på den der som bok som jeg ikke liker, av Per Fugleseth, den boka. En skute, en skipper. Så når jeg hadde diskutert, så måtte det bli fattet en beslutning, og det var det han som gjorde. Spennende. Men hva tror du han... Hva slags merke har han, hva har preget Grenland? Har han satt sitt preg på Grenland i sitt liv og etterpå? Han har jo preget det gjennom næringsvirksomheten og Skagerrak og Borgestad og arbeidsplasser og sånn. Men jeg har akkurat et tvisyn på dette her. Sånn. For da vi holdt på med denne dialogen, så om dette er sånn, så slo jo Porsgrunns Dagblad hardt opp at det nå markedsfører Gunnar Knudsen som en skjensmann. Mm. Og da var jeg for lov til å fullføre, og da kom jeg på min grandonkel Rolf sine ord. Gunnar Knudsen er ikke lokal, han er nasjonal. Så den diskusjonen om han tilhører Skien eller Porsgrunn er noe jævla vås. Det er bra. Så han var jo... Skal Trine høre på oss, eller? Høre litt til? Så hyggelig. Nå prater vi litt mer nasjonalt, ja. Kristen. Ja, da gjør vi det. Men var han var rett og slett litt nasjonal når han ferdes rundt i Grenland nå, da? Ja, han var litt høy og mørk, og litt, folk turte ikke å snakke så veldig direkte til han. Og det gjorde de nok, men det var på de og dem. Mm. Det var ikke noe sånn... Det var avstand. Altså, bildet av Gunnar Knudsen, han er korrekt gjengitt på statua på kraftstasjonen på Bøle. Han gikk med frakk og stokk og hatt alene når han gikk tur på Borgestad med bikkja si. Det var ikke noe barnebarn som fulgte, eller noen sønner eller døtre som fulgte den. Det var han og bikkja.
Og bestefaren til en som sitter i salen her som femåring, er vel den eneste som har sittet og kastet kumøkk på Gunnar Knudsen. Da fikk de forbud mot å vise seg på Borgestad gård i 4 uker, og da jubla brødrene, for det var mye bedre middag hjemme hos mamma. Men det går jo rykter om han at han faktisk delte ut konfirmasjonsgave til alle ungene på Borgestad. Er det riktig? Ja, altså, jeg fant et intervju i Varden av min far og min onkel, og de sa at julemiddag på Borgestad gård var trevlig greier. Du fikk ikke lov til å åpne kjeften din før du var konfirmert, og hvis du fant på å si noe, så fikk du et spark på leggen av mor eller far eller onkel eller tante. Middagen tok en time eller tre, og det gikk stort sett på viktige ting i samfunnet. Og når jeg da var ferdig med middagen, så var det gaver. Og det var en fyrstelig gave fra Gunnar Knudsen. Altså det var gå, hev. Det var et visittkort til alle barnebarna som var satt på juletreet, hvor det sto gå i kassen på Borgestad og hev 100 kroner. Altså det er jo ikke topp gave for en femåring eller en åtteåring, men det var en fantastisk gave for mor og far, ikke sant? Det dekket dem med klær og idrettsutstyr det neste året. Og jeg spurte faren min, har du noensinne sitter på fanget til bestefaren din? Og da sa han nei. Aldri. Det er ingen som fikk lov til å sitte på fanget til Gunnar Knudsen, og hvis du kom nær den, så hadde han en dobbeltmannpinsje som lå ved siden av, som glefsa etter deg. Det var én som fikk lov til å sitte på fanget til Gunnar Knudsen, og det var odelsgutten, og det var faren til Erik som sitter der. Og så spurte jeg faren min, fikk du noen godterier en gang av Gunnar Knudsen? Og sa, ja, det hendte når vi var på Borgestad gård og besøkte far. Da måtte vi inn og hilse på bestefar. Og da hendte det at vi fikk noe sur lakris, som lignet på sure padder. Og de var så jævlige, sa han, at når vi kom ut, så spøtta vi det ut. Så det var, og spurte han, leider du bestefaren din noen ganger? Aldri. Aldri. Som ble sagt det helt riktig av Jorunn, barnebarn og barn, det var noe som kjæringene og tjenestefolk tok seg av. Ja. Han unna seg en sigar og litt champagne og sånn, det gjorde han. Men så var han veldig asketisk, er det flere som har kommet inn på her. Det var sånn som hun gikk i fjellet og, ja, fortell litt om den siden av ham. Jeg tror hans asketiske legning er grovt overvurdert. Han rørte ikke brennevin. Men han var glad i vin, og det hadde han fra foreldrene sine. Jeg fant menyen fra sølvbryllupsdagen i 1905 på Borgestad gård. Da var det 7-retters middag, det var 2 ganger champagne, og det var Madeira, og det var Chateau Lafite, rødviner. Og jeg ringte Polet og spurte, når ble det døpt om til Chateau Lafite Rothschild, som da koster jo på Vinmonopolets liste, det er mellom 5 og 7000 kroner flaska i dag. Og da sa de i 1928, altså han visste hva han drakk, og jeg, det er synd ikke Hedda er her. Hvis hun skulle få statsministerbesøk eller noe sånt, så har jeg følgende historie. Jeg var på 125-årsjubileet for noe som heter Unitas i Arendal, som ble grunnlagt av faren til Gunnar Knudsen. Gunnar Knudsen var til stede som landets statsminister på 50-årsjubileet i 1918. Og da sa statsministeren at han ville beære Unitas sin tilstedeværelse, men han satte ett krav, og det var at han aksepterte ingen viner fra dette århundret. Er det rart Gunnar Knudsen fikk poddagra, eller? Ja, det er en familiesvakhet, men han prøvde å kurere poddagra med å spise epler, men det holdt ikke alltid.
Det er litt sånn kaptein Vom over dette. Ja. Jeg visste, for å være helt ærlig, jeg visste ikke at han har sleit med podograf før jeg så fikk en hilsen fra Jørn som sitter der nede i siste nummer av Aftenposten. Men både bestefaren min, faren min og jeg sliter av og til med podograf i beina. Så det er en familiesvakhet. Men har du noen minner fra han som du er litt mer glad i enn akkurat det? Jeg har en fantastisk, jeg synes selv det er en fantastisk historie. Og jeg tenker på, og den kom jeg i hug da jeg møtte Odd Einar Dørum i forbindelse med seminaret her. Og faren min var til stede på Røros, og han var en av de som marsjerte ut med den liberale fløyen. Og jeg regner med at Odd Einar satt igjen, ikke sant? Og liksom pågående ung venstremann. Og farfar hadde en kanon i hagen. Og jeg spurte han, hva skulle han med den kanonen? Jo, det var for plagsomme politikere som ville ha mer nordisk samarbeid. For den kanonen hadde stått på Dybbøl skanse. Dybbøl skanse er jo Danmarks svar på 9. april. Og når de da kom og snakket om, hvis det var snakket om mer nordisk samarbeid, så sa han, begynte han svarte med at jeg har en kanon fra Dybbøl skanse i hagen. Og hvis det var på Borgestad gård, så tok han de og sa at denne kanonen sto på Dybbøl skanse. Og da var det ikke noe mer snakk om nordisk samarbeid. Men så bestemte fetteren min og jeg, Andreas, for å etterprøve dette her sånn. Så kanonen står opp i Kilebygda i dag. Så vi tok masse bilder og prøver og sendte den til museet på Dybbøl skanse. Og svaret tilbake var at verken kanontypen eller kalibre passet for de kanonene som var på Dybbøl skanse. Så det var nok en liten politisk skrøne kanonen, men kanonen eksisterer. Men nå må vi snart runde, men Kristen Knudsen, hva har Gunnar Knudsen gjort med deg som leder? La oss si det sånn, dere alle kjenner uttrykket som hoppe etter Wirkola. Men har du følt på det? Ja. Det kan av og til bli for mye, Gunnar Knudsen. Og det var en stor lettelse da jeg solgte ut flåten i 2006, under høykonjunkturen, liksom for å bli kvitt det historiske beinet. Men samtidig da jeg kjøpte, via den ildfaste virksomheten, kjøpte Høganes i Sverige, så var jo det en av hovedkonkurrentene til Borgestad Fabrikker som han var med på å bygge opp, og onkel Rolf. Så det var liksom en måte å svare på utfordringen på Gunnar Knudsen. Så det lever liksom i dere at dere må la dette vokse videre? Ja, så jeg er jo litt stolt over at jeg bygget opp Nordens største selskap fra en liten virksomhet på Borgestad til å bli Nordens største ildfaste konsern med virksomhet i alle nordiske land i dag. Men det fortjener en klapp. Det har vært så mye, Jorunn snakket så mye om mannens rom. Jeg vil gjerne avslutte med en quiz, jeg. Ja, kom igjen. Hvem, og enkelt i familien får ikke lov til å svare, men hvem var Telemarks første kvinnelige stortingsrepresentant, og hvilket parti representerte hun? Det er ikke Einfrid Halvorsen fra Arbeiderpartiet. Vær så god. Helt riktig, det er Gunnar Knudsens datter Margit Skjøtt. Yes! Så han tenkte på kvinnene også. Kristen Knudsen, tusen takk. Det ble en kort samtale, jeg skulle gjerne ha snakket med deg mye lenger, men nå må vi gi ordet til kulturminister Trine Skei Grande.